prêt? Ah, il y a l'extraterrestre. Jeg syns det er så fælt at du skal jobbe i politiet. Skal jeg komme til å trære i dag? Skal jeg hente litt ost til? Nei, jeg er ikke så sulten. Men du, vi må snakke om en ting. Jeg har tenkt på dette lenge og kom fram til et resultat. Jeg har ikke selv blitt sur på meg. Ja, og det er sånn det er. Jeg går og lager mat. Hei, fru Melly. Vi skal ha nylig langstek, så en bak som erte. Yep. Og et kilo på sete. Tror du hatt flere kilo? Nei, det er bra. Ok. Han var så trøtt, så jeg synes det var skjønt at du ser når du får sånn. Noe du foreslår. Ja, kanskje den sjokoladekaka? Nei, det er også kaka heller. Det blir 99 kroner. Tusen takk. Vil du ha en enkroning, eller? Nei, det går bra. Patrick! Her er det! Patrick! Ja, skal vi se om vi klarer å finne noe som hjelper et drap på åpen måte. Mm.
tror jeg får noe årsaken. Ja. Han er blitt slått av noe i håret. Ok, da, ja, tusen takk. Da vet vi hva vi skal finne. I bakhåret. Ja, da vet vi hva vi skal leide etter. Da går vi leide etter noe stort når vi er av. Jeg må ha spist det siste da. Altså, vi skulle jo ha den fantastiske lærmesteisket som mitt egmen. Du vet jo hva som skjedde. Men hvis du ikke skal lære maten stå, så hiv på. Men vi kan ikke spise i tjeneste, det er forbudt. Å, men jo, dere har gjort så hardt, og dere kjenner Patrik godt, jo. Ok, da. Spis! Har du funnet hva som har skjedd? Ja, han var jo slått. Han ble slått på noe i bakhåret. Nei, jeg vet ikke hva han ble slått på. Hvis vi hadde gjort noe i sånn. Ja, vi er midt nå. Ah. Ja, men det er jo fortsatt litt igjen. Spis resten. Ok, da.